har förväntningar till dagen idag? Nej, för min del så inte så stora förväntningar. Det är mycket vind och flatt, så det blir egentligen bara att få igen kroppen här till Katalonia. Hade en god påskvecka hem och egentligen bara få en god genomkörning för Paris-Roubaix. Debut Paris-Roubaix, hur går det utöver Ardenner-klassikerna? Nej, det går utöver att jag kör i alla fall inte Bramante Pil där, och så får jag se. Det är fortsatt stor chans för att köra Flèche och Liège, så egentligen de spurte meg om jeg ville kjøre Paris-Roubaix, og når jeg drar ned hit og kjører Skjeldepray, så kan jeg like godt være igjen tre dager og få kjøre en av de største løpene I verden. Måste lykke til. Tusen takk. Hvordan formen og beina etter Flandern? Formen tror jeg ok, den. Beina den begynner å bli restituert, tenker jeg. Så får se, så det målet på søndag, og fin gjennomkjøring I dag. Hva ambisjonen og planen for dagens ritt? Det å komme gjennom uten noen skader, målet. Og så får vi se hvordan det utvikler seg. Det jo mye vind, så det jo, må prøve å være foran. Og, ja, før vi kommer inn I tidligere. Europa, en kilometer, så stilte jeg seg. Godt, det stilte jeg. Der det alltid mye stress når man kjører sykkeløp. Og så sprekker det jo da I sidevind, mest på grunn av at det står noen biler parkert langs veien som noen rytter ikke ser og kjører inn I. Så allerede der det egentlig litt kritikkverdig jobb av arrangøren. Og så ja, da sprekker det, og så sitter jeg I andre vifte med Dylan og Timo. Da kjører vi jo for å komme tilbake inn til første vifte, men så skjer det, ja det som skjedde var vel at det var et tog som skulle komme, men det, ja, det vet vi ikke som ryttere, vi vet vel egentlig ingenting, så vi kjører jo bare full gass og følger motorsykkelen som kjører foran oss. Den krysser toglinja, akkurat I det jeg skjønner at det en toglinje, så ser jeg også at det begynner å blinke rødt, og så går bommen, begynner bommen å bevege seg i det jeg krysser toglinja egentlig. Og da, ja, jeg var ikke klar over situasjonen før det var skjedd, og så etterpå får vi beskjed om at vi da diska. Så det var, ja, egentlig, vil jeg si at det var en tabbe fra arrangøren, men ja, vi skal jo selvfølgelig også ikke krysse toglinja, men det vanskelig å få med seg alt.